Hei, da er det en siste del som handler om modeller for beslutningsstøtte. Og det som er fint, det er at vi har noen som har utviklet noen modeller som kan hjelpe oss å gjøre disse vurderingene som jeg har indikert flere eksempler nå, at kan være viktig å gjøre for at etikken kan få den betydningen det skal ha. For det er veldig ofte så kommer vi i situasjoner hvor det å ta avgjørelser er vanskelige, vi trenger tid, vi trenger hjelp, vi trenger både hjelp av flere folk, tverrfaglige avveininger, men kanskje en struktur for hvordan dette skal gjøres på best mulig måte. Jeg skal nevne noen modeller som gjør at dere er kjent med disse og kan kikke litt nærmere etter hvordan de er beskrevet i litteraturen og hvordan man kan bruke dem. Den første modellen kalles SME-modellen. Og de SME står for Senter for medisinsk etikk, som er et senter ved Universitetet her i Oslo. Det er en enkel modell, for så vidt, med noen hovedoverskrifter. Og det er å identifisere et etisk problem. Og jeg vil jo med en gang da henvise til det jeg har sagt tidligere, at prøv også å formulere det som dilemma. Et etisk dilemma. Hvor du kan beskrive berørte parters syn og interesser. Det er veldig viktig å få fram den konteksten som dette etiske problemet utspiller seg i. Så avklares verdier og prinsipper, og de legale rammene som gjelder og går, som man er nødt for å følge innenfor helsetjenesten for eksempel, eller sosialtjenesten. Så kan man begynne å nøste i handlingsalternativene. Det finnes sikkert mange muligheter og utfall av denne situasjonen som du behandler, og så drøfte disse. En annen modell kalles KLOK-modellen, og KLOK står for disse fire begrepene som man da kan bruke som rammer for vurdering. Og det er kjernen, prøve å identifisere kjernen i problemet, avklare lignende tilfeller, slik at du kan bruke andre eksempler som en slags guide for hvordan dette her kan gjøres best mulig. Da kan du også se på hvilket utfall hadde en lignende situasjon. Omstendighetene rundt denne problemstillingen som dere vil diskutere, det ligner jo på det jeg nevnte i stad om kontekst. Konteksten dette skjer innenfor. Og så er man opptatt i KLOK-modellen av konsekvenser. Om å prøve å fremskrive hva som vil skje hvis man gjør sånn, eller sånn, eller sånn. Det er også en veldig fin struktur og ramme for beslutninger, når man skal ta beslutninger. Einar Odland har skrevet også en modell for beslutningsstøtte. Enkelt kan den beskrives sånn, med en førforståelse, avklaring, analyse og handling. Men vi tar den mer detaljert, hvor førforståelse handler også da om å beskrive situasjonen. Så kjenner vi igjen det også gå gjennom de åpne verdiene som gjelder og går, de skjulte verdiene som kan være for eksempel på en enhet man jobber. De to punktene der kan ta lang tid, og kanskje særlig den avklaringen av de skjulte verdiene. Så gjør man en kontroll og sjekk, slik at man er på en måte omforent om det man da har gjort så langt. Så kommer vi til analysedelen. Da går vi inn i bakgrunnen, i ulike teorier man kan støtte seg til. Man ser på handlingsalternativer og konsekvenser av det. Så begynner man på den vanskelige prosessen, det er å rangere hva som skal være viktig, og hva som skal være mindre viktig, og kontrollerer at man har gjort prosessen og er omforent så langt. Så kommer man til handlingspunktet. Man må jo gjøre noe, og så gjør man det. Og så er det viktig å evaluere. For det man da kan si noe om, det er om det man faktisk gjorde, fikk de konsekvensene man ønsket. Gikk det som man hadde håpet, og som man hadde prøvd å forutse, i den vurderingen man har gjort. Dette er tre modeller for beslutningsstøtte, og det kan være litt opp og ned hvordan
hvordan disse benyttes. Men disse etiske komiteene, for eksempel på sykehusene, er godt kjent med disse modellene. Så noen spørsmål igjen. Finn et eksempel som du kjenner til og gjerne opplevd selv, og benytt en eller flere av modellene for beslutningsstøtte. For da kan du få noe erfaring med hva var vanskelig ved å bruke de, på hvilken måte hjalp de, på hvilken måte kan de være nyttige, og vil dere benytte de? I så fall hvorfor, hvorfor ikke? Så en litt oppsummering da, om hva vi har snakket gjennom i disse fire delene. Vi har snakket litt om poenget med etikk som fag i helsefag. Det kan hjelpe oss med å gå ifra hva til hvordan, fordi hvordan er det som skal foreskrive hvordan vi opptrer i en gitt situasjon med gitte klienter, brukere og så videre. Verdier er grunnleggende viktig for å forstå det som motiverer handling, og verdisystemene våre påvirkes både, håper jeg å si, gjennom andre virkelighetsforståelser og samfunnets systemer, lover og regler. Bevisstgjøring av dette som skjer er første skritt til endring. Og vi har, mener jeg, det er et viktig poeng, synes jeg, at vi har en mulighet til å påvirke våre omgivelser, hvordan klientene våre, pasientene våre har det, slik at de enkle handlingene også kan ha stor betydning for hvordan de får det. Og som jeg nevnte, dere kan jo bruke dette sitatet fra Løgstrup som jeg har nevnt tidligere, knytte det til egen praksis, og se om dere har noen erfaringer som kan ligne på det Løgstrup beskrev. Da ønsker jeg dere lykke til med studier i etikk. Hei hei!